Så ut som du skulle ta den på ytteren. Gjerseth prøver å tette. Lillegren henger på. Dette ikke lett å holde Jan Lillegren bak deg. Det skal være for en ting som helt sikkert. Så gjør Hermansen en liten feil. Der Sibret opp på treplass. Inn her i tetta. Skal altså kjempe klare å dra inn hitseren foran Jan Lillegren. Gjør det altså. Får hitseren han. Plasset går til Lillegren. Og det sånn i Sibret får den trea. Asbjørn Hermansen kommer seg inn på en fjerde, og femteplassen av Arne Sinessen Lovedal. Ny passering på Agda, ei runde igjen. Og Lars Løkken Lovedal har 10 poeng fra første av. Hans Åsheim var bare 5. Bak der er det tett. 51-50. Ja da, Åre må tenke frem på litt med folkevogna i svinga her, men det hjelper ikke på de andre, for da reiser de frem på strekka likevel. Passering nå, 200 igjen. Det er Åre. Det er Tipping. Det er Folte. Så er det Johansen som... Dere som ikke bare har hatt det godt, har kjøpt noe støtt der på bilen, sier jeg i hvert fall. Passering, en runde nå. Timen går ikke. Da kommer Gjerseth på innsida. Det samme gjør også Henrik Brunner. Ekeberg kommer dere videre i fem kamper. Ja da, det er øvrig. Så vidt. Men for øvrig.
Da er det en del som er oppe igjen.
Han kjører da, to runder igjen, P. Christian Rustad. Anette Ottesen. Ja, det det kjører igjen! Tobias Johansen, Roar Prestøstian, Henrik Mørkak, Lars Ola Løkken Domdalen og Christian Eilertsen. Og det var en skruptart også der. Også alle prøver å kjøre. En igjen. En tur til, forsvinner en av plata. Og nå går det, og Eilertsen der. Det er året som er i tjent, det er nå, foran
fram Kenny och Lasserud. Niklas Ora hänger gott på han och så blir det lite ramma ut. Och det har det. Har du lite problem med där nere? Nej. Ja, bara att du måste skifta gir mitt i hjärma. Kommer det bomb här nå då? Ja, det är Stoltesen som har fått problem med helt bakerstöd. Och bobblan bara går inte helt an. Det är bara klattrar. Då är det Niklas Storgård som kommer på dig. Hastighet av gutter, før så kommer de å drifte ut der han etter står. Åre kommer sin, Olgård, Jevne, ja da, har de forbi, nå vet de hvor det står. Opp her nå, passering, tre runder igjen da. Og Bjarne Åre vil det, fortsatt Niklas Storgård. Jevne, Lasserød, Åre blir langt ut i svingen, men mister mye av stedet, og så står han da. Fortsatt Odd Jarle Aarhaug. Lasserud har tatt opp jakta på det. Kommer ikke løst fra Frank Evne. Niklas Aarhaug har siktet problemer bak her. Odd Jarle Aarhaug, her nere er du har problemer på hver eneste runde. Skal du bli ut nå? Nei, nå er det bare sving på deg. Nå er det Lasserud som vil til Kjemme. Så er det Vestre på Nordgård. Nordgård leder ned i svingen her. Fortsatt Odd Jarle Aarhaug holder unna for Lasserud. Frank Jevne prøver å komme seg på bakfra. Og Bobland Aarhaug går tyngre og tyngre. Og ble opp her da, så er det Gunnsang Kolde gutter. Vet ikke om mange som så flagget inn i der, for jeg tror det er rimelig først inn i bilen. Hvor ble det ut her? Kjemne ligger bare bak. Kommer ikke rundt deg. Det er gulflagshonen der nede, Frank. Nå kan du prøve deg. Kjemne går til attack nå. Her forbi nesten. Åren svarer, men Lasse ut fra kontraliteten. Og Åren svarer opp igjen på Frank. Nå har kontrol på A-plassen nå. Opp her, og vinner av Renards-pokalen. Lasse ut!